Din nye venn her. Her Power Man. Power Man snakker norsk, og han gleder seg til å leke med deg. Skyt. Power Man har masse funksjoner. Hvor mange bokstaver er det i ordet robot? 5. Godt jobbet. Det var kult. Det var kult. Den gjentar det du sier. Han spiller musikk og danser med deg. Lytt til historiene og vitsene hans. Power Man i butikkene nå.